Ta meg videre til kvartfinalen I NM. Hvordan føles det? Veldig deilig. Som forventet, men vi vet at cup er cup. Synes vi spiller en veldig bra første omgang I dag, hvor vi opprettholder stor tempo I ball, og gode bevegelser foran ballfører, som gjør at vi skaper mange sjanser, og skårer tidlig goal, som gjør at vi senker skuldra litt og bare kjører. Så det er veldig bra, synes jeg. Ja, Raufoss hadde dessverre ikke så mye å by på, la seg veldig bakpå, men vi får jo trent offensive. Ja, det sentervitt, det handler om fremover I banen, og nå har vi hatt noen spillere ute en periode som får kommer inn I elveren igjen og får kjent litt på spillere rundt seg, og dette har vært nyttig for oss. Nå det røde neste kamp, hvordan ser du frem mot den? Det bare å spisse kniven og tro på at vi skal slå de også, og vi føler at vi I form. Det snudde forrige helg, og vi gjør en bra kamp I dag, og nå vi klare for å ta røde, og nå håper jeg det noen som skikkelig revansjelystende. Vi gleder oss. Ja, det bra.